Kjola opp alle sammen, og velkommen til denne flotte lille Bloons-videoen her. Vi skal spille mer Coop, som det er litt artig, og ja, det er mye vi mangler på Coop, så det er jo egentlig bare startet. Vi er veldig glad i Coop også, og Bloons ikke minst. Jeg er bare nødt til å si et par ting som dere ser på skjermen min her nå, og jeg kan fortelle til dere som ser på Jonas sin skjerm. Det er at saven min på Steam ble borte. Ja, så jeg var rank 49, og ting gikk veldig bra, og nå har jeg klart å komme opp til rank 31 igjen da, fra 0. Så jeg driver og grindet litt nå, men jeg er jo ikke på langt nær så OP som jeg var før. Da fikk jeg en invite fra Jonas her, skal vi se. Men på den andre side så er jeg rank 71, og jeg har kjøpt alle oppgraderinger som går an. Alle agentsa mine er i pro-versjon, og jeg har også kjøpt alt i premium-storen, sånn double cash mode og sånne ting, så har fullt oppgradert factory, så får vel jeg sånn 1600 spenn eller noe sånt nå. Ja. Det er helt vilt hvor mye penger jeg tjener. Så jeg skal carry deg gjennom den impoppable-greia her. Ja, det er jeg glad for. Vi kan jo... Det er impoppable, ja. Ja, det er impoppable, ja. Kjører stil, vet du. Starter rett og slett med en... Nei, åja, det er en pop-ball. Har jeg ikke råd til det, da? Nei, jeg har akkurat ikke råd til det. Ok. Jeg begynner med en dart monkey, siden jeg har begynt å spesialisere meg på de. Ja. Vi kan jo ta litt grann special agents, da. Det er den der, ja. Bare starter. Hva er det der for noe? Det er som road pikes, bare bedre. Oi. Er det en special agent, liksom? Retten og sleten. Retten og sleten, ja. Du ser, den vokser og vokser nå, etter hvert så får den sånn greie. Blueberry grener. Bush, ja. Ja, og den er i pro-versjon også. Så herregud, ass. Vet du hva? Ah, nei, vi kan ikke ha på Continuous på Coop, nei. Det er litt kjipt, da. Nei, stemmer det. Siden begge må liksom aksepte til å starte. Ja, ja, ja. men. Det er greit, da. Har du egentlig forstått layouten på den banen her? Ja. Ja, siden jeg spilte det der kassebrettet i sted. Du, ja. Ja, og jeg skjønte... Kan du sende meg pengene dine? Ja, det kan jeg gjøre. Og jeg skjønte liksom ikke hvordan det mappet fungerte, da. Ja. Fordi jeg trodde du bare kunne plassere towers på boksene, men det er det jo ikke. Nei, du kan... Der plasserer du ganske overalt. Her kan du plassere overalt, bortsett fra i buskassen, liksom. Ja. Hvis du... Nå kan du egentlig bare sende meg alle pengene dine, helt til vi har fire sånne... Sånne factories. Fire factories? Eller ikke fire factories, men fire plassert ut i hvert fall. Ok. Jeg skal bare ta det. Du har råd nå? Sånn. Nei, det er 1200 det koster. Åja. Oh, den... Så du sånn, bruker da. Mye special agents, altså? Ja, men nå har jeg ingenting annet å bruke pengene på, liksom. Så da... Bare ikke ta fast forward nå, så da rekker vi å få ut den her. Ok. Fordi det er så kjipt, jeg vil plassere det helt perfekt, ikke sant? Ja. Men det stopper opp hvis runden blir ferdig, ikke sant? Ja, det gjør det. Den busken, den bare vokser og vokser, ja. Ja. Og når den ikke er pro, så legger den ikke ut de der ekstra piggene, da, som du ser sikkert. Ja, sende riktig. Penger. Ja, jeg skal sende penger. Der. Da har du nok til en til, vet du. Ja. Så du kjører på med spesialiteten til Dart Monkeys, altså. Ja. Det er fortsatt det beste, eller? Ja, vi har jo enda ikke trengt å kjøpe noe mer, ikke sant? Vi kommer ikke til å trenge å kjøpe noe mer før level 20, kanskje. Da trenger vi å kjøpe en til. Seriøst? Ja, det er helt crazy. Det er latterlig, da. Her har vi nå råd til en til. Da er økonomien i gang. Hallo, vi er på runde 10. Vi har fire banana farms. Yes. Setter vi en sånn der også. Det er det seriøst det sykeste jeg har sett. Ja, det er helt sykt. Og jeg får 80 per banan. Ja, du, gjør du det? Ja, uten oppgradering da. Det står at du får 40, mod. Jeg skjønner det. Double cash mod koster 7500, og da in-game får du da dobbelt all cash. Nå skal vi spare til en monkey village, som er også oppgradert med larger beacons, så den kommer til å dekke hele mappet. Så vi trenger bare to monkey village, en oppgradert på hver side. Ja. Wow. Det er helt oppe, liksom. Det er komplett oppe. Men jeg tror ikke de greiene fungerer hos meg. Jo, det skal du gjøre. Ja, kanskje. Den går over din nå også. Du kan jo se hva koster å oppgradere Dark Monkeyen din nå. Ja, den er maksa nå. Ja, men på høyre side, hvis du skal ha mer på høyre side. Skal vi se, den koster 9120. Åja, da funker det faktisk ikke på deg, nei. Ja, det gjør ikke det, nei. Men det var det jeg trodde. Jeg kan carry det her alene til noe. Det er så sykt oppe. Det her er helt sykt. Da er det bare å levele opp de farmsa. Er det mulig, liksom?
sånn. Det er så sykt fett. Det eneste er at det tar lang tid å gå gjennom maps, liksom. Ja, det tar en hel jævlig. Jeg skal 100% det spillet her achievement-messig, så jeg elsker å ha Perfect Games på Steam. Ja. Men det tar så lang tid, fordi dødsmye av achievements er på Coop. Er det det, ja? Ja, altså når jeg spiller vanlig, så pleier jeg å bare ha på Continuous, så jeg aldri trenger å trykke for at det kommer ting. Det bare kommer ting hele tiden. Ja. Så går det dritfort. By the way, Jonas, du må ta og sende meg Clipper Hero-saven din, fordi den er også borte. Jeg mistet alle... Sær? Jeg mistet alle Steam-spill-savesene mine. Hæ? Hva skjedde da? Jeg måtte reinstallere Steam og et eller annet bugga. Steam åpnet seg ikke i det hele tatt. Det er sykt irriterende, da. Ja. Så nå er jeg på level 23, og jeg har enda ikke trengt å kjøpe noe mer Monkeys. Se så mye cash vi får, da. What? Ser du pengene dine, eller? Ja, ja, men du har jo 14 000 cash nå. Ja, ja. Ja, ja. Du kan dekke hele screenen med Super Monkeys, det blir så lett det her. Det blir så lett, da. Og det som er så irriterende er at av å ta en popball, så får du jo ikke de andre medaljene, så vi må fremdeles gjøre den på easy, medium og hard, liksom. Det er helt sykt. Ja, det synes jeg er litt teit, da. Ja, det er veldig teit. Det er bare for å få playtimen. Ja. Hvor skal du plassere den her, da? Jeg lurer på om jeg bare kjører på med farm selv, det. Siden det spiller ingen rolle. Nei, ja, det har faktisk ingenting å si. Du kan bygge hva du vil. Så da kan jeg faktisk drive og oppgradere han der. Ja. Siden det tar jo litt tid. Du må plassere ut 40 av han. Eller 50 av han for at han skal bli pro. Ja. Jeg skulle kunne sendt deg sånn cash du kan bruke utenfor, vet du. Da har vi 4 factories allerede. Og... Du tjener mad cash, da. Ja, ja. Nå er det over. Det er, vi trenger aldri... Det er over? Ja, det er over. Vi har vunnet i gamet. Ja, vi har aldri... Altså, jeg er 100% sikker på at vi vinner det her. Der kan vi ikke tappe. Ting har forandret seg, Joachim. Det er helt latterlig. Hvorfor har du to stykker ved siden av hverandre? Fordi jeg oppgjører på hver side. Åja. Det øyet der, herregud. Ja, det er dødsort på det også. Det er så mye sykt, Jonas. Ja, for lett, for lett. Nei, den er ikke plassert inne der, nei. Jo, jeg må da kunne det der. Sånn. Skal du ha litt penger, eller? Ja! Herregud! Er det mulig? Skal du ha litt penger, eller? Jeg får jo ikke oppgradert lenger enn det der, jeg vet. Det er ikke noe problem, for å si det sånn. Ja, men jo. Du burde egentlig bare sette ut alle slags towers du har, som de ikke har fulloppgradert enda, så de kan få XP. Ja, det er veldig sant. Ja, det er egentlig sant. Jeg tar det og selger de her igjen. Nei, jeg gidder ikke. Så kan du heller plassere ut... Ikke ta flere farms nå, sånn du burde heller... Nei, det gidder jeg ikke. Bare plassere ut alle tingene du har, og flere av de også, så det er borte hos deg ting drepes. Åh? Ja, fordi det er sånn du leveler opp tårna dine, så du kan ha alle oppgraderinger, ikke sant? Åja, men flere av de? Ja, ja, det går leveler fortere da. Ja, det visste jeg. Nå har du enda ikke kommet noe bort til deg da, det er det som er problemet. Ja, skal vi se. Jeg bare kjører på med ting, jeg. Skal vi se. På båt, kan jeg ha det her? Ja da. Jeg klarer ikke å sende deg penger bort nok, jeg. Herregud, hvor mye penger du har! Nei, vi broke the game! Hva skjer liksom? Se her da! Er det mulig? Få ut litt sånne bomb towers da, bare sånn i tilfelle. Visste jeg, ja. Ja, sånne Moab Maulers, liksom. Og har du Super Monkeys og trollmenn og... Nei, latt det. Klarer du ikke å bruke pengene mine, eller? Nei, jeg klarer ikke det. Åh, nå leveler jeg opp. Åh, det er helt broken. Det er helt broken. Er det mulig? Men nå selger jeg disse her, så de kan komme bort til deg. Er det? I tilfelle det går forbi deg, så... Ta litt flere Super Monkeys, sa vi sikkert. Men altså, fremdeles så er det jo Monkey Village min som tar nesten alt.
Men i tilfelle jeg kommer forbi deg, så har jeg sånne, så har jeg sånn Super Monkey Storm jeg kan bruke. Ja, ok. Altså, det som er greia nå, det gjør ikke noe å bruke det. Jeg kan jo waste så mye Special Agent som overhovedet mulig. Og Super Monkey når den er pro, vet du, den er dobbelt. Den Men hvordan har du råd til det? Har du tjent så mye penger? Siden det koster jo Monkey Cash. Ja, ja, men jeg får jo Monkey Cash av å gjøre ting. Altså, hver gang jeg ser en film, så spiller jeg maps på Impoppable ved siden av. Jeg er jo snart på expert-mapsa på Impoppable nå, vet du. Jeg har snart 100% medaljer. Er det mulig? Ja, jeg spilte litt for mye. Åh. Ja. Får sende deg litt mer penger, da. Men jeg trenger ikke mer! Ikke ærlig. Du ser jo at jeg ikke trenger mer. Nei, du burde jo bare spamme ut enda mer tårn, du, egentlig. Spamme ut enda mer tårn? Men du skjønner jo at det ikke er til noe nytte. Hva skal jeg, så skal vi ta noen boomerang, folk, da? Nei, de lever jo fortere jo flere der. Men det kommer jo nesten ikke til det, vet du. Nei, det gjør ikke det, vet du. Skal vi se. Dette er helt latterlig. Mm. Du setter ut noen snipere, så de får levele også, hvis ikke de har levelet max opp, da. Skal vi se, snipere har jeg glemt, vet du. Men de er ikke levelet max, det er de ikke. Er det? Å, nå leveler ting fort her, ja. Longer cannons. Nei, ikke sant? Når du får mye ut av det, så... Ja, jeg trodde ikke det funket, men det gjør bye, bye, boosted moodwork, for det er ikke sånn der. Ja, det her er helt sykt, da. Det her er latterlig morsomt. Og jeg gleder meg til jeg har kommet så langt her, da. Men det, ja, det som er litt kjipt, det er ikke noe mer jeg kan oppnå, annet enn å bare bruke dritlang tid på å ta alle medaljene, da. Det er litt kjipt. Jo da, ja da, men... Men jeg tar gjerne imot utfordringer fra seerne, for å si det sånn, sånn jeg tror ikke det er noe jeg ikke skal klare nå. Jeg vet ikke hva jeg oppgraderer engang. Crow's Nest. Å, ja. Å, jeg har for mye penger. Du har for mye penger. Nå har jeg 500 000 penger, og jeg klarer ikke å bruke det. Du skjønner at det her... hvem satt din poppe på deg vanskelig? Husker du vi slet min poppe på i starten, eller? Ja, skikkelig også, da. Vi slet skikkelig med det. Ja, det var dødsvanskelig. Oh, jeg er på level 62, og det har ikke vært et snev av problemet i det hele tatt. Men hva er det som dreper ting? Er det det der Monkey Village-greiene dine? Monkey Village min dreper det ganske fort. Det, jeg kan egentlig bare selge den, da. Nei, den ikke gjør det. Men den går jo ikke på dine ting uansett. Men hvordan er det den kan drepe ting, liksom? Jeg vet ikke, for det står ikke. Jeg skal bygge den på nytt, så skal jeg se om det står noe om det. Han, engineeren, virker ganske... Nearby ability cooldowns reduced by 20%. Det står ikke noe om den beamen den får, men den får en eller annen beam, da. Ja, den gjør tydeligvis det. Jeg gidder ikke ha den. Det er bedre at ting kommer bort til deg, så du får drept det. Du burde plassere ut noen monkey villages også, da, så de kan leveles fullt opp på den. Ja, den er det, tror jeg. Noen submarines og sånt. Ja, du har en monkey village der, ja. Ja, jeg har en monkey village. Hvor er den, da? Der? Ja, den er maxa, den, altså. Hva er det som skjer nå? Oi, det er sniperne mine! Sniperne mine holder det helt tilbake. Skal vi se om vi klarer å få det over 1 000 000 penger? Ja, det er litt gøy. It's over 1 million! It's over 9000! Million! 9000 millioner. Åh, Glugener! Yay! Hvor er du igjen da? Du er der. Fantastisk! Og jeg hadde lyst til å prøve litt av disse pro-agentsa mine, ja. Gjør det. Hvis jeg prøver det her. Oi! Wow! Styrer du den med musa? Ja, ja. Wow! Hva er det den gjør? Den beamer alt sammen, og så når det går i det der grønne greiene, så blir det ødelagt, da. Oi! Den wrecker, da. Prøv å snelle her, da. Da lager jeg noen destroyers. Se på den bjørnen der, da. Den er så sinnet litt. Wow! Prøv den her, da. Oi. Men hva slags... Er det liksom... Bloonstay device og litt sånn diverse greier som er oppgradert, eller? Har du bare brukt alle Special Agents, da?
Jeg har brukt, jeg satt og gjorde det i går, bare kjøpte 40 Bloomsday devices, og så oppgraderte jeg. Oi, det er en active build, ja. Wow! Å, herregud! What? Den var kul, ass. Den var kul. Herregud, så kul. Det her er helt sykt. Prøv det. Ja, den har jeg prøvd allerede. Ja, vi har den her. Nei, jeg har ikke plass til den, ass. Jeg digger det. Herregud. Skal vi se hva den her... Nei, det er to jeg ikke har plass til å plassere ut. Det er helt lattelig bra. Oi, jeg kan... Vet du hva jeg kan kjøpe? Åh! Se på den da! Den klikker. Oi, jeg har litt lyst til å prøve. The Temple of the Monkey God. Ja, du har råd til å kjøpe alt nytt igjen, for å si det sånn. Men da skal vi gjøre det, da vi gjør det nå, og så må alt bygges opp igjen. Den er nice, søtt. Som hva da? Hva skal jeg bygge opp igjen? Og burde du egentlig oppgradere de andre på høyre siden, altså du kan ikke oppgradere den der fullt, den andre du lagde der nå. Ikke? Nei, det er sant. Bare bygge opp litt ting igjen, du, altså. Det som er når du går for Temple of the Monkey God, så burde du egentlig ikke oppgradere det hele tatt på høyre siden, sånn da suger den ikke inn så mye rundt deg. Det er eneste som er litt dumt. Å ja, riktig. Sant det. Jeg mangler en agent her. Skal vi se, vi får ta noen sniper da. Sniper er greit å ha. Du. Det er litt funky musikk på den her, ass. Å, du hører på musikken, ja. Jeg driver og nynner den, ja. Hva gjør den der, da? Tøft, da. Skal vi kjøre på med en runde til? Ja, da bare gønner på familien, ass. Jeg tror vi klarer oss ganske greit. Jeg tror nok det går ganske greit, ja. Oi, nå ringer det her også. Ja, det er Pelle. Oi, midt i opptak? Ja, Pelle driver ringer midt i opptak. Oi, oi, oi. Hva er det han driver med? Bøllefrø! Han burde jo skjønne at jeg sitter og jobber. That job, da. Ja. Ja, jeg sitter og jobber nå. Hallo? Oi, Monkey Villageren din ble sugt opp, så ingen som plukker opp bananen. Ikke at vi trenger det, men jeg bruker den der, den var så morsom. Woohoo! Oi, jeg ble den sugt. Da må vi kjøpe den. Hæ? Hva? Hva? Hva ble sugt? Monkey Village. Ja. Jeg bruker den her igjen, den er så skutt. Kom igjen da. Oi. Den der Super Monkey God greia er ganske drøy. Bruk den igjen, du. Bare mal. Male hele skjermen. Og ganske morsom her nå. Nå kommer alle biene. Bzzz. Herregud! Oh. Det her er jo verdens ende, da. Men det som er veldig, veldig gøy, det er sånn, den ting som er morsomt for meg å gjøre nå, synes jeg, er sånne daily challenge. Nei, hva heter det? Odyssey? Ja, Odyssey er veldig gøy. Det kan man gjøre alt for sjeldent. Og så dailies er veldig gøy, selvfølgelig. Og de der random missions, det er veldig gøy. Ja. Da kan jeg for eksempel få i oppdrag å bruke bare special agents og sånne ting, så da får jeg brukt det. Men de koster jo så lite, vet du, og jeg får så mye cash hele tiden. Ja, hva er det du tjener cash på? Å klare på Impopable, for eksempel. Nå klarer jeg advanced meg på Impopable, da får jeg 1800 monkey cash. Å ja, du gjør det, ja. Ja. Ja, da går det ganske greit. Så jeg har, nå har jeg akkurat fått kjøpt alle de siste tingene. Jeg har kjøpt masse Special Agents, men jeg har vel ganske mye Monkey Cash til overs. 5000 er jeg nå. Så fett. Og coins, hvor mye coins har jeg? Jeg tror jeg har over 100 sånne coins, ja. De bruker man nok til noen ting. Nei, altså det bruker du på labben da, men når du er ferdig med labben, så... Ja, labben er også helt ferdig for lenge siden. Har du fått levelet opp litt ting, eller? Ja, jeg har basically levelet opp alt det nå. Ja, det her ble jo alt for easy peasy. Det her ble veldig easy peasy. Impopable made easy, folkens. Vi prøver et skikkelig, skikkelig vanskelig map på Impopable neste episode, da. La oss gjøre det. Men det her går jo nå, altså... Jeg tror jeg kan garantere at det går. Altså, jeg bruker bare Super Monkey Storm. Ja, men det er jo bare 200 igjen. Se på den her, da. Boom! Så det. Super Monkey Star som flyr forbi. Den var spennende. Oi! Bare har jo vanlig tempo nå, så vi ser. What? Hva er det du ser? Hva? Han fjerner alt. Hva er det for noe? Han fjerner absolutt alt. Ja, men hva er det du trykker på? Det er Super Monkey Storm. Det er, vet du.
Boom! Super Monkey Storm! Å, fjerne appen alt, den er helt syk! Kan du spamme den også? Ja, den koster jo bare 50 monkey monies da. Herregud! Det er siste mappet! Det er lattelig! Monkey Storm! Monkey Storm! Nei, vet du. Monkey Storm! Vet du hva, vi gidder ikke fortsette, så vi kommer bare til å klare det uendelig. Ja, jeg er helt enig, men det her var jo helt fantastisk. Ja, ikke sant? Nei, dere får legge en tommel opp for å ødelegge Bloons, rett og slett, altså. Vi rekker ikke 188 coins, sa jeg. Det er helt sjukt. Hvorfor kan jeg ikke sende det til deg? Hæ? Burde du kunne sendt penger og sånt til deg? Jeg tror ikke det går. Ja, ja, folkens, hun er superhyggelig at dere så på. Legg inn en like da, fordi at vi rekker det spillet her, har ødelagt spillet. Abonner på kanalen om dere ikke gjør det, og så får dere bare vite at vi elsker dere svært, svært høyt. Det gjør vi. Og så må du ta og sjekke ut linken også i beskrivelsen, siden der linker vi til hverandre. Så hvis du ser på mitt kamera, løp over og se på Jonas sitt kamera. Hvis du ser på Jonas sitt kamera, løp over og se på mitt kamera. Er du grei? Oh yeah, oh yeah. Adjø! Adjø, folkens!